Og en ting jeg glemte å si, at på slutten av episoden skal vi også ha en konkurranse, der vi skal dele ut neste uke da, så skal vi gi vekk disse her, som er The Order. Et spesielt sånn et limited kit her. En, når du åpner den, så... Ja, ah, det er faktisk en sånn The Order 66-pakke. Ja, ja, ja. Når du åpner den, så er det sånn en lærinnbundet bok. Bok med spillet inni, og masse annet. Det var en veldig fancy lukkemekanisme på denne her. Det er sånn som de sliter in the winner is. Ja. Sånn, og så er han... Det er for dere som ser på dette her. Ja, det ser jo fet ut da. Ja, jeg ser det. Ganske kul. Så det står det masse sånne viktorianske skriblerier inni her. Lore. Litt lore. Litt lore. Så ja, cool. Så de skal vi, det er en konkurranse på slutten av showet. Så du må høre helt til slutt. Yeah. Og få med deg det. Eller spole fra. Nei! Du skal høre hele. Ok. Neste nyhet er at Amiibo endelig blir brukt til noe kult. Så Nintendo har sagt at du kan starte en sånn kanal på Wii U, og så kan du sette på en Amiibo-figur, og så får du spille en liten del av spillet. Highlights fra et eller annet gammelt spill. Og så er det en sånn tidsbegrensning og litt sånne ting som det, så det er sånn... Ja, det fungerer litt som en demo nesten. Ja, kult. Så det ble jo ganske kult. Neste nyhetssak er at Fortress Fallout må bytte navn på grunn av Fallout-spiller og ZeniMax sine advokater. Det er samme opplegget som de gjorde med det der Notch-spillet. Ja. Scrolls. Ja. Ja. Sånn, ja, det ordet der bruker vi også, så det får ikke du lov til å bruke. Altså sånn Candy Crush-saga prøvde å kjøre på Bandesaga. Ja. Men dette er jo kun på grunn av advokater dette skjer. Ja, ja. Altså det er jo sånn, fordi de... Utviklerne i Bethesda, de driter jo i det. Ja. Og i Skyrim til og med, så er det jo en sånn Notch-referans, og, og sånn, så de er jo faen i det. Men, og sikkert det er for at advokatene som er ansatt skal ha noe å gjøre på. Ja. Og de må vise at de gjør noe, liksom. Ja, de må justify sin egen stilling. For noe bullshit. We are lawyers, goddammit! Vet jeg ikke helt hva det der Fortress Fallout kommer til å hette, da. Men, nei. Han har jo ikke, det er jo et indie-spill, så han fyren som lager det har jo ikke kapasitet til å gå i retten mot ZeniMax, liksom. Nei. Da hadde jeg bare delt opp i flere ord, jeg. Fall out. Fall out. Ja. Fortress, bindestrykk. Fall, bindestrykk out. Ja. Bare som en liten fuck you. Ja. Ja, det hadde jo kanskje vært en idé. Men da er det jo plutselig ikke et ord lenger. Altså... Nei, nei, men fuck det. Ja. Det heter jo Fortress Fallout, da. Ja, det gjør jo det. God plan. Du må bli advokaten hans. Ja. Skal få $1,000,000. Ja. siste nyhet er at det der studio som holdt på å lage det der Phantom Dust rebooten legger ned. Det er sånn, fortsatt litt sånn ingenting som er helt klart. Var ikke det sånn en dude som lagde det eller noe? Nei, det er jo et studio som heter Darkside Game Studios. Ok. Som holder... Er det der Metroidvania-spillet? Nei, det er sånn strategispill med sånn kort og sånn. Hæ? Phantom Dust. Hva er det jeg blander det med? Du tenker på Dust. Pixie Dust. Jeg tenker på det der Disney-aktige Metroidvania-spillet. Ja, men det er jo ute allerede. Ja, ok, sorry. Ja, Phantom... Nå vet jeg hva du mener. Ja. Sånn Early Access-greier, er det ikke det? Nei, det er et Xbox One-spill som Microsoft holder på å lage. Som de annonserte på Gamescom. Nå vet jeg ikke... Jo, det er det der... Det var egentlig på den første Xboxen. Ja. Og så er det en oppfølger til det. Ja. Stemmer nå, Emmy. Ja. Og nå har Microsoft bare avsluttet samarbeidet med Darkside Game Studios. Og det er folk innen de studioene som har sagt at de har stengt dørene og gitt alle fyken. Men det er ingenting som er sånn offisielt bekreftet eller noe. Og Microsoft sier at de fortsatt holder på å lage spill. Så, ja. Weird greie. Ja. Det er enda et studio som legger ned. Hva faen er det som skjer med det studioet? Ja, who knows. Merkelig opplegg. Are, ja. Har du flere? Nei. For at, du hadde et eller annet om Dead or Alive, eller noe? Dead or Alive 5 Last Round, som er den tredje versjonen av Dead or Alive 5, som er ute på PS4 og Xbox One. Veldig forvirrende opplegg, for at du har en gratis versjon, der du kan kjøpe fightere.
Ja, sånn som Killer Instinct og sånn. Ja. Ja, og så har du en betal versjon som jeg antar inneholder det meste. Ja. På PS4 så dukker aldri betal versjonen opp. Så der ser det ut som den ikke eksisterer. Ja, vi har ikke fått den inn på GameStop eller noe sånt, vet jeg. Den er ikke i systemet engang. Men Xbox One har det? Nei. What? Det spillet er ikke i systemet, på Next Gen liksom. Ok, men det er altså et betalspill også, hvis du vil. Ja. På Xbox One ligger betalversjonen ute. Men den dukker aldri opp på PS4. I tillegg så er det game-breaking, eller ikke game-breaking da, men det er crash-bugs på Xbox One-versjonen. Jeg leste en overskrift som sa at det var game-breaking-bugs da. Ja, save-sletter, bugs som sletter saven din og sånt. Ja, det er fint. Mm. Det er jo akkurat det vi vil ha. Nice. Og det er vist en skikkelig rocky start for det spillet der, og det er egentlig dumt for at det er faktisk et ganske bra spill. Hvis du ser vekk ifra at det er Dead or Alive, Boobs Simulator liksom, så er det ikke så verst spill. Kan du adjust gravity? Nei, men du kan fucking riste på DualShock 4 og få jiggle. Det er ikke kønn. Herregud. Det tror jeg du kunne i det forrige også, eller det var et annet spill også hvor du kunne gjøre det. Må få bruke gyroen til noe skikkelig her. Men det spillet er et bra fightespill. Hvis du ser på det fra et rent teknisk perspektiv, så er det veldig bra laget. Og bra karaktermodeller, uten at det... med fare for å høres creepy ut da, karaktermodellene er veldig bra i det spillet, og snakker om begge kjønner. De er veldig detaljerte og bra. Mm. Bedre enn Street Fighter sine for eksempel, eller bedre enn Tekken sine. Så hvis det er liksom det siste hurra for Dead or Alive-serien, så er det litt kjipt at det går ut med en sånn der crap versjon av spillet. Ja. Men de må komme med en ny Beach Volleyball. Jeg merker at jeg so don't care om Dead or Alive. Ja. Team Ninja gråter på grunn av det du sa nå, Alex. De, ja. Får de bare gjøre. Jeg har sett filmen, det får være nok. Den er jo ganske komisk, hvertfall. Ja, på mange måter. Ja. Om det er den hvor du har sånn CGBH og sånn. Ja, det er hun som hiver den opp i lufta, ja. Altså. Så skyter hun en dude mens hun tar på seg B-ån eller whatever. Ja, ja. Jeg husker ikke hva som skjer. Det høres veldig japansk ut. Nei, den er jo vestlig, den filmen. Ja, ja. Mm. Enda bedre. Det er Holly Valance. Holly Valance er det, ja. Enda bedre. Yep. Kvalitetsskuespilleren Holly Valance. Ja, stemmer det. Neste Meryl Streep, Holly Valance. Dead or DOA The Movie ble robba på The Academy Awards.